Hvorfor har vi denne lengselen etter noe større? Vi er det eneste dyret i dyreriket som tenker på dette. Ekornet sitter ikke på en benk og kjenner på eksistensiell usikkerhet om hva som skjer når det en dag faller ned fra treet og dør. Det gjør vi mennesker. Noen ganger så møter du folk som i stedet for å bruke merkelappen ateist, heller vil si at de er agnostiker, siden de ikke er helt sikre på om det finnes en gud eller ikke. Noen sier at tanke på at når vi dør, så rotter vi og blir til markføde, tanke på at menneskeheten en dag vil dø ut, og at alt ender en slags brand mot slutten av jordens levetid. Det er så forferdelig at jeg skulle ønske at det var noe mer. Men likevel, de vil ikke kaste seg inn i alt hva den kristne troen eventuelt skulle innebære. Så de parkerer seg selv en slags mellomposisjon og kaller seg derfor for agnostiker. Jeg vil si et par ting om dette. Kanskje du er en som vil bruke ordet agnostiker om hvor du selv er i dag? Det første jeg vil snakke om er at mange agnostikere har en lengsel etter noe mer enn dette livet. Noe som er større enn oss selv. Og det er egentlig en ganske universelt ønske, som de fleste både i dag og opp gjennom hele historien har kjent på. For klarer ikke å leve med at det eneste hensikten med livet er å reprodusere DNA-et ditt til neste generasjon, for så å falle om og dø. Det virker som at alle trenger noe større enn oss selv for å leve for. Dette er veldig fascinerende, for her er et problem i det ateistiske livssynet. Hvis evolusjon er «the only game in town», for å sitere Richard Dawkins, hvis den eneste grunnen for at jeg og du er her, er for å gi videre våre egoistiske gener til den neste generasjonen, så reiser det spørsmålet. Hvorfor har vi denne lengselen etter noe større? Vi er det eneste dyret i dyreriket som tenker på dette. Ekornet sitter ikke på en benk og kjenner på eksistensiell usikkerhet om hva som skjer når det en dag faller ned fra treet og dør. Det gjør vi mennesker. Hvis evolusjonen er den beste forklaringen på virkeligheten, hvorfor har vi disse lengslene i det hele tatt? Oxford-filosofen og forfatteren C.S. Lewis formulerte dette til noe som han kaller for «the argument from desire». Han sa at når du ser på hver skapning og hver art, finner vi dype medfødte instinkter og lengsler. Dette medfødte instinktet har en grunn til å være der. En andunge har en medfødt instinkt om å svømme der det er vann. Dyr har et medfødt instinkt om å spise der det er mat. Mennesker, et medfødt instinkt om seksuell intimitet, sex. Men hva med denne lengselen vi har etter noe større enn oss selv? Etter noe åndelig? En lengsel etter Gud til og med? Det eneste logiske forklaringen på dette medfødte instinktet, denne trangen, er at det faktisk finnes noe der ute som kan møte oss, noe vi kan koble oss til, noe som kan tilfredsstille denne lengselen. Lewis tar faktisk opp et bibelsk tematikk her. Bibelen lærer oss igjen og igjen at Gud har lagt ned en lengsel etter ham i alle mennesker. Men vi undertrykker den, vi distraherer oss selv med ting, med underholdning, med støy fra samfunnet. Vi lever jo også i en traveltid som på en måte tvinger oss til å unngå å stille disse spørsmålene på hvor denne lengselen kommer fra. Men spørsmålene, de popper opp likevel. De dukker opp i kunst, i media, i musikk, overalt. Spørsmålet blir da, hva skal du gjøre med det? Dette tar meg tilbake til agnostisismen. På en måte er det å være agnostiker som å sitte på gjerdet uten å velge en av sidene. Man er ikke villig til å forlate alt for å gå inn i ateismen, men man er heller ikke villig til å gå ned på kne for å følge Jesus Kristus. Så det jeg vil si til deg som ser på dette er, det er helt greit å bruke tid på å finne ut av ting, og til å undersøke om Jesus virkelig er den han sier han er. Men det er veldig viktig at du ikke blir værende på gjerdet for alltid, men faktisk tør å innta et ståsted. For til syvende og sist kommer det et tidspunkt da du må ta et valg. Jesus elsket å spørre folk, hvem sier du at jeg er? Og det finnes forskjellige svar på det spørsmålet. Du kan si at han var gal, du kan si at han var en løgner, eller du kan kalle ham Herre og Gud.
En ting som kan hjelpe deg hvis du en agnostiker. Har du noen gang prøvd den agnostiske bønnen? Når du ferdig med denne videoen, hvis du vil da, så kan du be denne bønnen. Herre, jeg vet ikke om det egentlig finnes. Jeg håper at det gjør det. Jeg tror at det en mulighet, men jeg har ikke funnet helt ut av det. Men Herre, jeg vil virkelig vite. Og Jesus, hvis du den du sier at du kan du hjelpe meg å finne ut av hva det betyr og vise deg for meg? Hjelp meg å komme til det stadiet der jeg kan stole på deg. Ber du ærlig denne bønnen, tror jeg du kan bli overrasket over svaret.